Ja, her Ole Mats igjen. Og det jo verdensdagen for psykisk helse som det snakk om. 2016. Jeg har jobbet 10 år for å få mer medvirkning i, på systemnivå for psykiatrisk brukere og pasienter. Vi må bli tatt på alvor. Jeg har sammen med brukerrepresentantene her i Sandefjord innenfor et helsetilbud som kommunen har gitt jobbet frem ulike ting. Det skal ikke jeg ta æren for, men det kan vi sammen ta æren for, og det at vi har blitt hørt på dette med å ha brukerrepresentanter. Nå har vi hatt brukerrepresentanter siden 2013, tror jeg det må ha vært, 12-13, hvor det ble en litt haltende oppstart fra vår del. Vi startet uten erfaring, uten nevneverdig sammenligningsgrunnlag. Vi prøvde å se på hva andre bruker- eller lavterskeltilbud hadde gjort. Og det viste seg at brukerrepresentantene der som ble valgt, ble ikke nødvendigvis valgt for å ha en stemme inn der hvor beslutningene fattes. Som vi i Sandefjord oppfatter at det er ment som. Men at man blir nærmest valgt som folk som tar en oppgave på et senter, det er å misbruke dette så totalt, og folk som har den freidigheten til å narre brukere til å tro at hvis du er med og vasker og setter på kaffe og gjør ulike oppgaver på stedet, da kan du få mer å si i vide verden. Hva slags holdninger er dette? Og dette er fra folk som leder disse sentrene. Slike tendenser har jeg advart mot, og det med rette. Men det, da ser vi hvor bondefanget mange brukere blir. De er redd for å si fra, fordi de er redd for å miste tilbudet. Det er hele saken. Det er mange eksempler på det. Jeg skal ikke gå inn på det. Har vi altså holdt på med dette her ganske lenge siden opptrappingsplanen gikk ut i 2000, rundt 2010, så har vi her i Sandefjord arbeidet for å få mer medvirkning både på det brukerstedet vi har og det i kommunen. Vi har tatt kontakt med lokalpolitikere. Noen av de har virket seriøse og interessert i å få dette opp. Når vi går til de som sitter på ledelsen av senteret, så virker det som at de bare stikker pinner i jula. Vi prøver å få til en dialog, de prøver å få til et samarbeid. Nei, det viser seg å være vanskelig. Når vi prøver å få noe mandat ned på kartet, så virker det som at ja, men til en viss grad. Og når det kommer til helgen, så er det de som har siste ordet, og det er de som sitter og bestemmer på et kontor, og vi er mer eller mindre en informasjonskanal. Vi har holdt på frem og tilbake. Vi har sendt brever hvor vi påpeker fravær av brukermedvirkning, og gått til politikere, som sagt, og vi ble nå invitert i 2015 til Tine Liebert, som er seksjonsleder eller seksjonssjef i kommunen. Biter dere merke i det navnet, Tine Liebert? Hun blir med over i det nye systemet i den nye kommunen. Vel, hun sitter med administrasjon her, og hun hadde sine runde med Lise Tanne Mauli, som er helsesjefen i kommunen.
Ja, hun fikk OK på at vi kunne etablere en tenketank som gikk på dette med å se på ulike modeller og løsninger for å oppnå dette med at vi brukere skulle ha en brukerstemme inn i systemet. Og i og med at jeg har så liten erfaring med hvordan sånne ting gjøres, så stilte jeg meg veldig ærlig og åpen til og ga klart uttrykk for at ikke jeg hadde så veldig god greie på hvordan man da jobba i oppimot administrasjon og slike ting. Denne tenketanken ble jo rene komedien. Der skulle FFO og paraplyorganisasjonen deres var Lærings- og mestringssenteret her i Sandefjord, som Tine Liebert er jordmor for, skulle fortelle oss, vi fra dagsenteret og lavterskeltilbudet og mental helse, at vi nå fikk en gyllen anledning til å være med i en større sammenheng og være med å påvirke gjennom FFO, gjennom Lærings- og mestringssenteret. Vi hadde jo behov for å oppklare det, men når vi ber om det, så får vi et referat hvor hun sier at de velger å samarbeide med bruker- og pårørende organisasjoner. Jeg tenker, hvordan i verden får huset til å si det? Kan ikke det være opp til brukere og brukerorganisasjoner selv å oppnevne brukerrepresentanter som kan være i dialog med kommunen og politikere og beslutningsmyndighetene? Neida, det var ikke. Og det møtet vi hadde da den 1. desember, eller var 10. desember, før jeg skulle reise, så var det ikke mye av en tenketank. Det var en komedie av hvor vi fikk beskjed om at vi kunne bare besamarbeide med Læringsmestringssenteret og FFO. Ja vel, jeg ringer da når jeg kommer hjem fra ferien på nyåret om hvorvidt vi har et samarbeid. Jeg ringer Lærings- og mestringssenteret i Sandefjord og spør hvorvidt vi har et samarbeid med dem, vi fra dagsenteret. Det måtte jeg tenke litt nøyere på. Det er Randi Hovde som holdt på med det. Ja da, så da gikk mer eller mindre en uke, så får vi vite det at nei, vi har nok ikke et samarbeid. Ja, etter det så har det kollapsa. Brukerrepresentanten har mista troa. Så vi skrev til fylkesmannen, og fylkesmannen gav et heller dårlig svar. Men når jeg ringte fylkesmannen opp igjen, så sier han at dere burde egentlig ta kontakt med rådmannen i kommunen. For det vi da helt konkret tok tak i, det var kommunesammenslåinga, og at vi på det dagsenteret vi har i Sandefjord skulle underlegges boaktivitet. Ja, og dette hadde skjedd altså uten våre representanter sin medvirkning. Dette er noe som har skjedd langt over hodene på oss. Og når vi sier fra, så er det på en måte ingen respons. Vi tar kontakt med rådmannen i kommunen og gir han et forslag av fylkesmannen, en tidsfrist. Ja, han lovte å svare, og når svaret endelig kom, ikke lenge etterpå, det skal han ha for, så sender altså han dette brevet videre til Lise Tanne Mauli, som svarer på vegne av rådmannen og sier at brukerperspektivet er blitt ivaretatt gjennom en brukerrådgiver, Gina Justad. Vi fra dagsenteret har jo ikke avtale med at Gina Justad skal ha noe avtale med oss som representant for oss, så dette svaret var ikke ok. Så vi påklagde det og ga han ny tidsfrist,
og vi ga den nye tidsfristen 30. september. I dag sier vi 11. oktober, og har enda ikke hørt fra rådmannen Gisle Dan I kommunen vår. Det han vi ber om svar fra, og det nå det nok. Nå har vi fått nok av å bli ignorert. Vi har altså verdensdagen for psykisk helse. Den var I går, åpenhetsprisen ble gitt. Du verden, det her det store saker, her slår de på stortromma. Og så skal man ha et sånt, en konferanse hvor vi snakker om brukermedvirkning. Men dette med brukermedvirkning blir aldri en realitet, så lenge administrasjonen I kommunen ikke gidder å forholde seg til brukerorganisasjoner og brukerrepresentanter. Vi tar kontakt, vi tar initiativ, men nei, vi får ikke gjennomslag for noe som går på det å bli hørt. Vi har ikke løftet en sak en gang før vi blir stemplet ned. Vi har ikke tatt opp en sak uten å... Så nå må vi påklage at vi ikke har fått en klage, og den sender vi altså til fylkesmannen. Oppdateringen på dette vil fortløpende skje.